for min del alltid og Norge. Nå krysser vi fingrene 134 meter altså i dagens kvalifisering. Det er litt for mye fart i det kanskje. Det er nesten for Tom Hilde, han vil, og han tar det litt for mye her, og da blir han litt for kort i satsbevegelsen. Men 129 meter, det er bare 2 meter bak Kammelstokk. Det samme vindforhold for Kammelstokk og Tom Hilde. Han har gjort et greit teknisk gjennomført hopp her. Men prøveomgangen, eller kvalifiseringen i dag, den var bedre. Det er også litt uheldig med landinga. To av dommerne ser det i hvert fall. Men jeg får greie stikkarakterer inn på femte med 128,6 poeng.